Ja, men da tror jeg vi begynner å nærme oss neste del av dataspillkonferansen 2014. Veldig fin åpning, vil jeg si. Spennende innlegg. Jeg fikk ikke fulgt opp det, for det var det ikke tid til, men jeg satte veldig stor pris på det du sa, at kanskje dataspilleren i dag den nye opprøreren. Som musikkjournalist så snakker jeg mye med mine kolleger om, og det ikke bare fordi jeg begynner å bli gammel gubbe, men hvorfor opprøret fullstendig forsvunnet i musikken. Finnes ikke farlig musikk lenger etter at svartmetallen kom inn på operaen, og ja, hva det igjen? Det noen musikere og noen land selvfølgelig hvor musikk fortsatt kan være farlig, men musikk som sjanger, der det ikke noe opprør igjen. Alt blitt standardisert og ingen gass igjen. Så utrolig spennende perspektiv. Kanskje det sånn at de ordentlig skumle 14-åringene trenger akkurat dataverden for å komme seg unna. Data, ny rock. Nei, jeg kan ikke si det. Nei. Lenge siden rock ble kjedelig. Mye fin rock, altså, men opprør lenge siden det var. Vi skal inn da i forskerteamen. En slags metaoverskrift på neste delen. Først ut Faltin Karlsen. Han professor i medievitenskap ved Westerdals Oslo School of Arts, Communication and Technology. Tok jeg med hele det offisielle navnet. Han forsker på mediebrukere og dataspill og spillkultur og har publisert mye rundt dette. Han skal snakke i dag under tittelen Sunn eller sykelig spilling. Vær så god, Faltin Karlsen. Takk skal du ha. Jeg vil først si litt om meg selv. Jeg altså professor i medievitenskap og forsker på litt sånn kontroversielle sider ved spilling, eller ting som ofte skaper debatt. Jeg brukte den illustrasjonen her for å vise at jeg også professor i World of Warcraft. For de som kjenner dette spillet, så det noe man oppnår ved å holde på med arkeologi. Hvis man holder på med veldig, veldig, veldig mye arkeologi, så kan man til slutt smykke seg med tittelen professor. Det ikke like krevende som i virkeligheten, men nesten. Min metode når jeg forsker, det det som heter kvalitativ metode. Og det handler om å gå inn i spillkulturen og forstå den innenfra. Så jeg har spilt veldig mye online-spill. Jeg har vært medlem av Raiding Guilds, mer casual guilds. Og brukt ganske, i perioder har jeg spilt veldig mye for å forstå hvordan spillkulturen Jeg har også brukt andre steder hvor folk mye, spillere mye, som fora på nettet. Og jeg har også intervjuet spillere, det også vanlige metoder. Det som tema mitt i dag, det på bakgrunn av en bok jeg skrev som kom ut i fjor, som handler om problemspilling, eller det som ofte blir kalt spillavhengighet. Og jeg prøvde å gå inn i dette temaet for å se på en måte både de positive og mindre positive sidene. Hvorfor bruker noen så enormt mye tid på online-spill? Det på grunn av egenskaper ved selve spillet? Det noe med spillkulturen? Altså, hva årsaken dette Jeg har også forsøkt å gi et innspill i denne debatten som pågår om online-spilling bør bli en del av en ny diagnose. Når jeg startet å interessere meg for dette temaet, så ble jeg overrasket over hvor mye forskning som finnes på dette området. Innenfor psykiatrien og psykologien så finnes det bokstavelig talt hundrevis eller tusenvis av artikler skrevet om dette. Og veldig, veldig få av dem har et sånt perspektiv som jeg har, altså det som handler om å forstå kulturen innenfra. Og så et av spørsmålene jeg gjerne ville ha litt svar på en diagnose noe man bør gå for? Og jeg beklager at jeg ikke fikk plass til enda mer tekst på denne sliden. Jeg gjorde et forsøk, men her altså en kort versjon av de kriteriene som foreslått for en ny diagnose på spill. Det en sånn internasjonal organisasjon som lager en manual for diagnoser. Den blir oppdatert med ujevne mellomrom. Den heter DSM. Og
en spillavhengighet jo ikke en diagnose, men dette blant kriteriene som foreslått. Du bør altså ha en preoccupation with internet games. Du bør ha hva det heter, en form for abstinenser hvis du ikke spiller. Du trenger stadig mer spilling for å oppnå den samme dosen eller opplevelsen. Og selv om du har prøvd å kontrollere det, så får du tilbakefall. Og du mister interessen for tidligere interesser, hobbyer, og fortsetter å spille selv om du egentlig vet at det skader deg. Og du bruker det til å slippe unna hverdagens krav og bekymringer. Og du kan også ødelegge andre viktige deler av livet ditt. Og den diagnosen tenkt sånn at den settes hvis du i løpet av en 12 av dette har opplevd dette over en 12 måneders periode og du oppfyller mer enn 5 av disse kriteriene. Og det som interessant med disse kriteriene, sånn som jeg ser det, at disse tenkt universelle. Ikke sant? Det skal gjelde for alle typer mennesker, litt uavhengig av hvor de i livet og hva de holder på med. Det noen her som kan komme med eksempler på hvilke perspektiver som mangler? Det noen av dere som har en god idé om hva dere gjerne skulle sett som et annet kriterium enn det som står her? Ja? Takk. Det et godt innspill. Jeg har satsa på, eller jeg vil trekke fram 3 ting i dag som jeg synes som burde vurderes hvis man først skal tenke utvikle en diagnose. Det alder, livsfase og kulturell betydning, eller hva slags normer som spillet omgitt av. For å begynne med alder. Vi vet jo i dag at det mange flere enn tidligere som spiller dataspill. Det flere kvinner, flere aldersgrupper og så videre. Samtidig så ser man, altså dette en oversikt over norske spillere, hvor mange i ulike aldersgrupper som spiller en gjennomsnittsdag. Og der ser vi at det fortsatt den litt sånn stereotypiske bildet av spilleren eksisterer også i dag. Gutter mellom 9 og 15 spiller aller mest. Det synker til 16 og 24, til omtrent halvparten. Men vet også at denne aldersgruppen spiller mye mer enn de som yngre. Man ser at, og så synker det gradvis med alderen, man ser at kvinner eller jenter spiller omtrent det halvparten som har spilt i en gjennomsnittsdag. Det synker ganske dramatisk i neste alderskategori, en tredjedel av mennene. Så ser man også at det øker veldig senere. Så det er litt sånn brudd på det stereotypiske bildet. Kvinner over 45, da det halvparten. Dobbelt så mange kvinner som menn som har spilt spill en gjennomsnittsdag. Og det kan jo være med, det handler jo om at spill tilgjengelig på nye plattformer, mobilspill og så videre. Men jeg skal holde litt fast på disse tenårene, fordi de kan jo være ganske vanskelig, som vi vet. Og altså, dette jo den perioden hvor mange spiller. Og problemspilling naturlig nok, finner sted også i akkurat denne perioden. Det er de alderssegmentene som får først og fremst problemer. Og tenåret en fase hvor man er på vei til å bli voksen. Man løsriver seg fra foreldrene, eller prøver å gjøre det, og utvikler sin egen identitet og interesser. Og hvor man generelt mye sur. Jeg tror vel egentlig at normen vel at det mye krangler, det mye emosjoner, hormoner i sving, og ungdomstiden veldig vanskelig. Det veldig vanskelig å forandre seg så mye fysisk og mentalt som mange gjør. Og i denne perioden så mediebruk en av de viktigste midlene man har for å skape seg distanse til foreldrene. Man på sosiale medier,
helst andre enn de foreldrene bruker. Man spiller spill som man håper foreldrene ikke forstår. Så alt dette krav om at, eller denne normen om at foreldrene bør engasjere seg i spill, den det mange ungdom som aktivt motarbeider. Så har du punkt 2, livsfase. Det ble også nevnt her som en av de elementene som ikke dekker så godt av disse diagnosene. Og mindre forpliktelser, det et trekk ved ungdommer. Det en psykolog som heter Jeffrey Arnett som har lansert begrepet Emerging Adulthood, som en helt ny overgangsfase i vestlige samfunnet i dag. Det særlig alder mellom 18 og 25 som hvor denne fasen altså betegnende for den aldersgruppen. Og dette handler om at i dag så har man ganske stor frihet. Man bor lenge hjemme hos foreldrene, hvor de gjør alt. Når man blir studenter, som de aller fleste blir, eller veldig mange blir, så utsetter man veldig en del sånne voksenting, som å gifte seg, få seg jobb, og så videre. Det kommer rett og slett senere enn før. Dette også noe som kan, som det en teori som heter Life Course Theory, som beskriver litt av dette elementet. Det handler om at som tradisjonelt så var et vanlig livsløp sånn at du, la oss si for 70 år siden i Norge, så går du på skole til du 14, hvor du begynner å jobbe. Du gifter deg når du 20, og så får du barn etter det. I dag så dette et mer normalt livsløp. Du går på skole til du 18, du utdanner deg kanskje til du 23, noen ganger lenger. Så får du en jobb, og når man på et sted i livet hvor man føler at jobben sikker, du har nok penger, så kan du få barn, og kanskje gifte deg også. Altså, denne rekkefølgen jo ikke helt sånn bastant, men dette et sånn vanlig livsløp. Og det særlig jeg skal fokusere på skole og utdanning, som jo nøkkelen i dagens samfunn. Uten utdanning kommer du ikke langt. Og når foreldre ser at barna begynner å avvike fra dette livsløpet, så blir det bråk i heimen. Altså dette er liksom, det skaper store problemer. Og hvis vi går tilbake til disse kriteriene for spillavhengighet, så det, hvis man ser det med litt sånn ungdomsøyne, så det altså det at man veldig opptatt av spilling jo veldig normalt. Og altså abstinenser, de aller fleste blir veldig forbanna hvis noen andre vil se på noe annet på TV enn deg selv. Strømmen går i det du skal se på finalen i VM. Eller, altså, det mange situasjoner hvor hvis du ikke får gjort det du vil, ikke spesielt unormalt. Så det å måle disse tingene veldig vanskelig. Jeg skal bare trekke fram et punkt som jeg synes litt sånn spesielt rart, dette nummer 5, loss of interest in previous hobbies and entertainment as a result of, or with the exception of internet games. Altså, ungdom jo i ganske rask utvikling. Og en 13-åring synes kanskje det en 12-åring han holdt på for et år siden var veldig barnslig. Når man 15, veldig mange jenter slutter i den perioden å spille håndball, for eksempel, eller driver med idrett. Interessene skifter veldig fort. Så det et sånt krav om at man skal ha veldig sånn stabile hobbyer, ja, det virker kanskje naturlig hvis du 30, og langt mindre hvis du 15. Det er et eller annet sånn denne her ikke fanger opp. Også som jeg sa, dette med nummer 7, at du lyver for familie, terapeuter og så videre, om hvor mye du spiller, ikke dette på en måte liksom oppskriften på å være ungdom? Altså, du sier at du skal overnatte hos venninna og dra på fest. Du blir bedt om å legge deg 10 og leser til 2. Altså, det det å liksom ikke det å lyve, det også det virker litt sånn annerledes for et voksent menneske enn for et barn eller for en ungdom. Så du kan si at det som på en måte kluet her at dette begrepet gamer, at det har fått litt sånn veldig klang med dette etter dette med Gamergate og så videre.
Men gamer også veldig viktig for ungdom. En veldig viktig del av identiteten og hele prosessen mot å bli voksen. Og når det å være gamer din viktigste identitetsmarkør, hva slags motivasjon har du for å redusere spillingen? Jeg skal vise til noen sitater fra forskningen min. Hvor man får litt sånn innblikk i dette her med å bli voksen som gamer. Og dette nå har jeg intervjuet folk som har spilt ekstremt mye. De har spilt 16 timer i døgnet, et par år i strekk. De har blitt kastet hjemmefra, gått glipp av utdanning, skole og så videre. Disse har vært skikkelig ute å kjøre. Og han første sier at «When I look back at World of Warcraft, it has been the most destructive part of my life. We have let all responsibility go and made the least of my life just to be able to focus on gaming.» Og ikke sant, da ser du at denne personen har nå overtatt foreldrene sine syn på sitt eget liv. Han har på en måte føyd seg inn i denne life-coursen som på en måte trukket ut fra han. Og når han ser tilbake på spillingen sin, så skylder han ikke på spillet, han skylder på på seg selv. På sin egen uansvarlighet. Vi har her en annen som hadde også played veldig mye, men han har blitt ganske gammel, og han ser tilbake og sier at det veldig mye vanskelig å forsvare spilling jo eldre du blir. Det veldig kult når du 16. Altså, gamer på en måte det en sosial kapital å være veldig flink til å spille. Men når resten av samfunnet og vennene dine begynner å fokusere på andre ting, så det vanskeligere å selv forsvare at du bruker ekstremt mye tid på det. Så igjen, ikke sant? Det han har fortsatt stor interesse for spill, det vanskeligere å forsvare. Jeg vet at jeg kommer nok til å gå litt over tiden, og jeg skal snakke som en foss. For jeg vil gjerne også si noe om medienormer og verdier. Det også et sånt, på litt sånt makronivå i samfunnet, hva som styrer hva vi synes verdifullt og ikke. Noen kjenner jo denne karen, en verdensmester og et geni. Om han så det blant annet sagt at, men det jo ingen tvil om at forholdene lagt til rette for verdensmesteren. Da han var 12 år tok hele Carlsen-familien et friår og leide ut huset. Det første halvåret dro det rundt på sjakkturneringer i Europa, mens familiens sjakkstyrte liv hadde utgangspunkt i at de bodde hos hans besteforeldre og så videre. Ja, jeg ser jo for meg den gjennomsnittlige gameren som får den type oppbacking, for den så utrolig god i Warcraft, liksom. Det vil ikke skje på en god stund enda. Men du har, det er noe med at altså dette mennesket, denne gutten, har brukt veldig, veldig mye tid på å spille. Men sjakk et spill som... hvor veldig mye innsats og tidsbruk betraktes som veldig som positivt, og potensielt veldig positivt. Når det gjelder mediebruk, sånn som internett, så Kimberly Young, som en av forkjemperne for at internett skal bli et avhengighetsdiagnose, sier at spiller du mer enn 4 timer, så viser du tegn til avhengighet. Og 4 timer nøyaktig det en gjennomsnittlig engelskmann eller en fra USA bruker på å se på TV. I Norge så var det en stor debatt for 30 år siden om hvor mye man kunne se på TV, og da var normen litt over 1 time. Så TV-titting i dag nærmer seg det amerikanske nivået, er på sånn nærmere 3 timer. Men dette betraktes som helt normalt og godt for familien å samles rundt TV-en, mens det å sitte på rommet og spille, ikke så bra. Så medier ulike mediebruk gis veldig forskjellige verdier. Så helt oppsummeringsvis, for ikke å være ikke for bastant, så har jeg formulert disse som spørsmål. Fordi det jo sånn at mange har problemer med spilling, men en ny diagnose som fokuserer på spilling den rette veien å gå, vil ikke mange andre sider da komme i skyggen. Og er det ikke også sånn at spilling, som allerede veldig langt nede på en måte verdihierarki i samfunnet,
vil ikke dette føre til ytterligere stigmatisering av spillet? Takk. Ja, det viktig å gå ut høyt, og jeg synes spesielt at denne sjakkanalogien din var veldig spennende.